barnehagen her finansiert av Husbanken, og de har sine krav som vi må følge. Da er det jo lett å tenke at de har bare krav, men de har også veldig mye kompetanse som vi setter pris på. En kvalitetssikring av at vårt prosjekt er universellt tilgjengelig er veldig ofte at Husbanken kommer inn og gir tilbakemeldinger eller kritikk. De har en grundig gjennomgang og tar det alvorlig, så det er en veldig god ting. På universellt tilgjengelighet så vil jeg sagt at den løsningen på uteområdet, der vi har etablert en vei, som legger seg veldig fint i terrenget og på en måte omkranser naturen i stedet for å tenke at skal det være universellt tilgjengelig, så må du på en måte sprenge ting flatt og få ting tilgjengelig overalt. Men vår løsning er at vi tok heller lekeområdet som en tilpasning til terrenget og ikke motsatt. Jo større arealet du har, jo åpnere arealet du har. Jo flere som skal inn på det arealet, jo mer sannsynlig er det at du får et lydproblem. Arkitekten har hatt fokus på det, for vi vet at det er veldig høyt nivå med lyd, spesielt på en del støy. Så for å verne på en måte på lyd, eller dempe lyden, så har han lagt inn lyddempende plater i tak og vegger. I forhold til arealet da, så det er utregnet i forhold til det. Og det merker vi veldig stor effekt ut av, for det at stemmene bærer ikke så godt lenger, de blir dempet i platene. Så vi har valgt å dele opp og på en måte holde barnehagen i litt mindre enheter. Så vi har en seksavdelingsbarnehage som har en dør mellom fellesarealet og avdelingen for å kunne ha litt kontroll på både lyd og på ferdsel og at vi skal ha en litt sånn trygg atmosfære og en rolig atmosfære, for eksempel i en og til andre deler av barnehagen kan ha en annet lydnivå. Måten vi da løste at vi skulle få universell tilgjengelighet i begge etasjer var at vi fikk et midtbygg som lå på et halvt plan mellom de to etasjene. Vi kunne godt ha lagt et bygg som var kun på to etasjer og etablert en heis og på en måte krysset av at vi hadde universell tilgjengelighet, men for eksempel for et barn som krever mer tilgjengelig eller som er bevegelseshemmet vil dere være avhengig av en voksen, og det er noe som vil unngå i en barnehage. Da etablerte vi da halve nivået som ligger mellom første og andre etasje og lagt det til et rampesystem som knytter den halve etasjen ned og den halve etasjen opp. Og det var egentlig den nøkkelen for å på en måte klare å få en toetasjers barnehage til å fungere som en enhet.